En ny uke har gått for meg, og har jeg klart å trene de dagene jeg skal? Jeg starter hvertfall uka med et voldsomt engasjement, og jeg er veldig committa, og jeg føler at det her klarer jeg virkelig, og jeg er så stolt av meg selv. Jeg har merket en veldig svingning i motivasjonen min, men det har det jo alltid vært. Men jeg er rimelig imponert over hvor langt jeg har kommet, og hvor flink jeg har vært. Så jeg gleder meg til dere får se videoen. Som vanlig er Tights.no samarbeidspartneren min i Nelly Blir Sunn-videoene, og jeg er så takknemlig. Jeg har brukt treningstøy fra Tights.no siden sånn februar-mars, og jeg har aldri vært mer fornøyd med treningsklær enn det jeg har vært med klær fra de. Og som dere vet, så har jeg en veldig bra rabattkode. For eksempel den tightsen her koster opprinnelig 399, men med tights sin kode så koster den 149. Men med min kode så koster den 113. Jeg kommer til å gjøre som jeg gjorde i forrige video, og det er at jeg, når jeg trener, så setter jeg opp hva treningssettet heter og hva det koster med min kode. Koden varer til 28. juli, så dere har god tid på dere til å shoppe. Og jeg tenker selv, for nå er det noen måneder siden sist jeg bestilte fra Tights, at jeg skal bestille meg litt treningssett selv, faktisk. Men det blir en kort intro fordi videoen er veldig lang. Jeg håper dere liker videoen, og så ses vi igjen neste mandag i samme serie. Det blir siste uka for meg. Jeg er veldig spent på om jeg klarer det. Vi snakes! Kos dere med videoen. Hallo, og hjertelig velkommen til del 2, og hjertelig velkommen til del 2 av at jeg prøver å bli fit på 3 uker. I dag så er det jo mandag, og jeg hadde jo fri i går på søndagen. Det var sykt deilig. Jeg føler at lårene mine har restaurert. Er det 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 heter? Men nå er klokka sånn 2:30. Jeg har akkurat blitt ferdig med å redigere den videoen, del 1 av den videoen her, som kom ut for dere for en uke siden. Jeg håper at dere mottok videoen bra. Det vet jeg jo om en uke, men jeg vet ikke nå, for jeg har ikke publisert videoen enda. Jeg vil bare si at jeg føler at jeg har den der committa-følelsen som jeg hadde så lyst på i forrige video, holdt jeg på å si, eller den som jeg følelsen jeg hadde lyst på ganske lenge. Og det er fordi at ja, klokka 2:30, jeg skulle egentlig møte Camilla sånn fra 1 og utover, men jeg måtte bli ferdig med videoen. Det er jo ikke noe å snakke om engang. Men jeg valgte å trene før jeg skulle møte Camilla, og det er fordi at jeg er litt redd for at jeg ikke orker å trene når jeg kommer tilbake igjen. Og det er bra. Heldigvis så har jeg en såpass god venn som forstår det, og som er sånn, hei, jeg trener først, herregud. Nå er jeg nysgjerrig på hvordan uka mi kommer til å se ut. Skal vi se. Vi er ferdig med uke 1. Så jeg skal trene i dag, i morgen, onsdag, fri på torsdag, det er jo akkurat som i forrige video. Fredag, lørdag og søndag, men så er jeg fri på mandag igjen. Ok. Så jeg har bare én fridag denne uka her. Oi, oi, oi. Hvordan er siste uka da? Jeg har fri på mandag, og så skal jeg trene tirsdag, onsdag, torsdag. Fri på fredag, men trene lørdag og søndag. Ok, så denne uka her har jeg én dag fri, og neste uke har jeg 2 dager fri igjen. Åh. Ok, det blir spennende å se hvordan jeg får løst det. Jeg har ikke noen planer neste uke, men uke 3, da er jeg litt spent, fordi da tar kjæresten min ferie. Og hvordan jeg skal få til å eventuelt trene når vi drar på ferie, hvis vi drar allerede med en gang han skal ut i ferie, det vet jeg ikke hvordan kommer til å gå, men det tar vi da. Vi tar ikke noe sorg på forske der. Bare jeg har et kamera og laptopen min, så kan jeg trene hvor som helst. Men jeg tenker at vi bare kjører i gang, fordi Camilla venter. Jeg skal gjøre 3 videoer. Videoene heter Do This to Lose Weight. Video nummer 2, Upper Body. Og nummer 3, Get Sexy Abs. Så det blir spennende. Det står at treningsworkouten tar 35 minutter. Passer bra, med mindre jeg tar pauser. Så si maks 45 minutter da. Så ja, da er det bare å sette i gang. Hvorfor er jeg så ivrig? Thank you.
er upper body. Nå så er det ikke et sexy abs, så den litt bedre. For de som nye her, så er mageøvelser, det liksom, det det jeg liker best. Ok, siste innspurt nå. Så da skal vi spise brie og vannmelon og sånn. Så det er sunt og gøtt. Så da hopper jeg i dusjen, og så ses vi kanskje etterpå, eller så ses vi bare nå. Og så... Absene. De kommer det, altså. Nå kommer Camilla om cirka et kvarter. Så jeg har lagd meg et par pølser, og så har jeg ryddet og vasket hele kjøkkenet, jeg har ryddet stua, og jeg har... Ja, jeg skulle egentlig bare rydde gangen, og så endte jeg opp med å rydde to rom til. Men det blir i hvert fall middagen min i dag, tror jeg. Pølse. Jeg spiser veldig sjelden pølse i lumpe, så det er godt når jeg først gjør det. Klokka er 12:30. Jeg har vært våken i noen timer da, men jeg har ikke leet meg fra senga før nå. Lagde meg salat, og nå lagde jeg lite. Dette er også mer enn det jeg pleier å spise, men jeg fikk ikke til at det ble noe mindre. Det endte opp med at Camilla sov her i natt. Vi hadde dritkoset, hun hadde kjøpt bry og vannmelon og kjeks. Og vi satt og skravlet til klokka var sånn 13:30 i natt. Men det ble liksom ikke noe middag annet enn de to pølsene, og så... Ja, den brien og... Det der er jo litt mettende det også. Så jeg var ikke noe sulten før jeg skulle legge meg og sånt da. Men jeg tenker at jeg spiser salaten min, drikker melken min, og så ser jeg på Friends imens. Og så skal jeg... Friends imens. Og så skal jeg trene etter det. En ting er at jeg fikk en kommentar i går, sånn, du må huske at å restituere, eller hva det heter, at det er også veldig viktig. Derfor så har jeg tenkt til å skippe søndagens trening, sånn at jeg også får fridager torsdag og søndag denne uka. Fordi jeg er redd for å skade meg selv, bokstavlig talt. Fordi at det spenner sånn i musklene i lårene. Jeg vil liksom ikke pådra meg noe unødvendige greier. Da bare sånn at dere vet det. Ok, jeg skal gjøre rumpeøvelser, og jeg skal gjøre de samme øvelsene. Perky butt og perky butt. Så jeg skal gjøre den samme videoen to ganger. Så da er det egentlig ikke noe vits at jeg filmer begge videoene, så jeg filmer bare den ene videoen. Og så får vi bare ses etter jeg har gjort video nummer to. Er dere å få, eller disse kommentarene deres, hvor folk skriver sånn, du aner ikke hvor motiverende det er å se på deg. Og så har jeg fått noen meldinger av dere på Instagram, hvor dere viser at dere er på trening, fordi det er sånn, åh, så gøy! Ok, men
jeg skrur på musikken, og så trener vi. Ok? Jeg kjenner ingenting. Jeg vet at man skal stramme sånn her når rumpa man kommer opp. Men jeg kjenner det bare i lårene. Jeg kjenner det ikke. Og når jeg gjør den her også. Jeg kjenner det skikkelig i lårene. Jeg kjenner det ikke 0% i rumpa liksom. Og jeg er ikke stiv i det hele tatt. Men det brenner oppå lårene når jeg gjør det her. Fordi det gjør ikke vondt når jeg presser. Ingenting. Ikke tegn til smerte, liksom. Men det er derfor jeg lurer på, hvordan kan dette være booty workout? Når jeg ikke føler noen ting, det brenner i rumpa, liksom. Ingen kjenner ingenting. Kjenner bare låret. Rumpa med slapper av, liksom. Irriterende. Jeg er ferdig, så jeg skal gjøre dette alene en tur også, og så snakkes vi etterpå. Så, nå er klokka 7:30, og jeg spiser, eller jeg lager middag. Fiskepinner og litt sånn her, jeg hadde ikke så mye igjen. Sånn her, frosne grønnsaker heter det. Litt poteter. Kjæresten min kommer snart. Han ble litt treg, så jeg måtte bare lage meg mat på egen hånd. Han bare, vi kan spise biff og grønnsaker. Og jeg bare, ja, når kan du være her da? Nei, han kunne ikke være her før om over en time. Jeg bare, jeg må ha mat innen en time, ellers jeg svimer av. Men jeg har spilt inn 2 videoer i dag. Jeg har ryddet her, jeg har solgt et objektiv på Finn. Ja, så jeg har liksom ryddet, vasket kjøkkenet og ryddet stue og sånt. Så jeg har liksom glemt å spise. Så nå er jeg så stresset at det er helt vondt i bryst. Men ja, så dette blir dagens middag hvertfall. Jeg elsker fiskepinner. Men vi ses inn i morgen. Da er det ny treningsdag. Hør nå. Det lyder. Ok, så det positive er at jeg har kaldt ute, sånn at jeg kan trene uten å svette ihjel. Forresten, this is today's outfit. Dette er en av de aller første settene som jeg fikk tilsendt fra Tights. And I love it! Klokka er 1. Jeg våkna når kjæresten min dro i dag, i sånn 9-tiden eller sånn. Det jeg egentlig har gjort er at jeg spiste frokost, et polarbrød, knekkebrød, en yoghurt og drakk litt melk. Nå drakk jeg. Husker du ikke? Samme det. Og så har jeg lagt ut litt mer greier på Thais. Og så har jeg sendt 2 pakker med Thais. Så nå har klokka blitt 1. Og i dag skal jeg vaske håret, fordi jeg har fri i morgen. Treningsfri. Jeg har ikke en motivasjon til å trene i dag. Men jeg kjenner på kroppen at jeg er uthvilt.
Så det vil nok gå bra, men man blir jo gjerne litt svakere når man ikke er motivert for å trene. Det er onsdag i dag, så jeg er på dag 10. Jeg skal gjøre 3 videoer. Full body, upper body og get sexy abs. Oi, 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 men det er fri morgen, det er fri morgen, det er fri morgen. Den full body, den har jeg ikke tatt før. Det er den som er rosa der. Det er bare å begynne, uansett hvor lite man har lyst. Det står at du skal ta til sammen 40 min. Det kommer det ikke til å gjøre meg, siden jeg tar en del pauser. Men jeg tar ikke så lange pauser da. Ok, let's go! Og det er flere av dere som skriver at jeg egentlig burde finne meg noen å dra på treningssenter med. Men jeg har ikke noe lyst. Jeg trives ikke på treningssenter. Jeg har prøvd å dra litt alene, og det suger. Kan jeg ombestemme meg da? Ja, da er det noen timer senere, og jeg har laget meg fiskepinner! Og så moser jeg det alltid, fordi det er sånn jeg vokste opp hos bestemoren min. Dette er jo de kjedeligste matrettene ever da. Jeg må jo koke opp noe bedre enn det greiene her. Det er så godt. Med litt kesam på. Broccoli. Og friends som vanlig.
Gjerne. God morgen. Klokka 11:15, og i dag så har jeg jo fridag. Men det står jo egentlig at det skal være en aktiv hviledag. Som da jeg var på Tusenfryd i forrige uke, det var en aktiv hviledag. Jeg trente ikke, men jeg gikk sikkert 20 000 skritt. Så vi får se hva vi gjør med det. Jeg har en del jobb å gjøre før jeg går ut i ferie. Men jeg har i hvert fall lagt kyllingen på benken til tining. Fordi hver gang jeg tar den i mikroen, så er det liksom de tynneste stedene på kyllingen blir helt sånn fritert. Eller blir sånn hard gummi. Så jeg må bli flinkere til å legge kyllingen til tining over natta, sånn at jeg har en kylling på morgenen. Noe jeg for så vidt ikke har gjort nå, bare til etterpå. Så frem til kyllingen blir klar, så skal jeg i hvert fall prøve å jobbe litt. Jeg begynner å bli sulten, så jeg håper den tines fort. Yes! Jeg tror den er tint. Nå fikk jeg en spontan idé av å ha oppe egg. Men, for de som ikke vet det, så kan man sjekke om egget er gammel eller ikke. Og det gjør man ved at man fyller et glass med vann. Og hvis egget flyter, så er det gammelt. Og hvis egget synker, så er det ikke gammelt. Egget synker ikke. Den her da. Den flyter. Da er den gammel. Altså, de pastaene her blir så ekstremt store. Man skal spise opp. Eller som jeg klarer, i hvert fall. Og så skal jeg gå i en halvtime og hente en pakke, og så skal jeg gå hjem igjen. Så da får jeg i hvert fall en tur på en time. Så det er greit. Jævla posten av sender. Nærmeste UPS pick-up point er 30 min unna deg. Nei, jeg bor midt på Majorstad, og du finner noe nærmere, liksom. Åh, Nelly, du har det så vanskelig. Må du gå i 30 minutter for å hente en pakke ut av meg? Sånn, da setter jeg på meg den her Fitbiten. Jeg glemmer jo at jeg eier den. For den går så fort hun får strøm, synes jeg. Og så legger jeg den bare til sides, og så glemmer jeg å lade den. 87 puls. Jeg pleier å ha sånn mellom 90 og 100 etter jeg har spist. Men jeg har faktisk hørt at det er normalt at man får høyere puls etter man har spist. Ok, men da er den synkronisert, og da kan jeg dra på tur. Jeg er jo ute i nowhere. Kødder du? Det er nede i den gropa her, liksom. Nærbutikken Skøyen. Ingen her, liksom. Oi, jeg hørte noen i en dør. Da er jeg hjemme igjen. Det har gått cirka en time. 6650 skritt har jeg gått. Jeg har i hvert fall fått litt trim i dag, selv om jeg ikke skal trene. Og så er det på'n igjen trening i morgen. Nå skal jeg på butikken. Og den er nattåpen. Jeg fikk helt megapanikk, fordi jeg har fått meg et nytt bankkort, eller det er jo lenge siden. Nei, jeg har fått meg en telefon, sånn var det, så jeg hadde ikke registrert bankideen min, så når jeg først sto i denne slusa, så kom jeg faen ikke ut. Så jeg måtte skjelve renne, for jeg bare, nei, nå må jeg ringe vektere, jeg orker ikke det. Men ja, det er ingen her. Ok, hva vil jeg ha? Jeg kan til og med gjøre en dans for dere hvis dere vil. Hva vil jeg ha? Hva vil jeg ha? Hvorfor dro jeg et utgangspunkt? Jeg vet ikke. Dette var jo tidens kjedeligste handletur. Ok. Grunnen til at jeg dro på butikken var fordi jeg fikk så sykt lyst på mac and cheese.
Det er så lenge siden jeg har spist det nå. Og da synes jeg det er så sykt digg med crème fraîche og kokt skinke oppi. På 10 minutter var jeg skikkelig redd 2 ganger. Og det er så latterlig, men den ene gangen var jo at jeg skulle bli stående fast i denne slusa. Fordi det sto at jeg måtte aktivere bank-ID-en min på nytt. Men så var det bare 4 options inni den appen, og ingen av de kunne man aktivere bank-ID-en på nytt. Så jeg bare, faen, hva gjør jeg nå? Ok, jeg bare prøver å laste ned appen på nytt. Så jeg logget ut, og da sto det, hvis du logger ut, så må du aktivere bank-ID-en på nytt. Jeg bare, var den ikke akkurat det jeg aktiverte, liksom. Og så aktiverte jeg den på nytt. Så da gikk det bra. Andre gangen var nå på vei hjem. Jeg bor jo, som sagt, på Majorstua. Det er alltid mye folk her, og det er alltid folk som drikker. Og jeg synes det er skikkelig ubehagelig i seg selv. Og så på veien så er det sånn 20 meter framfor meg så går det en fyr. Og så snur han seg ganske mye sånn her, og så stopper han opp. Og så går jeg bare forbi han. Og så snur jeg meg liksom ikke det hele tatt, men i det jeg liksom nærmer meg døra mi, så snur jeg meg. Og da ser jeg at han på andre siden av veien løper og er rett ved meg. Og så fant jeg ikke nøklene mine, så jeg lånte Mathilde sine, og vi har forskjellige farger på nøklene, så jeg fikk ikke til å åpne ytterdøra. Jeg bomma med nøkkelen. Faen. Men så ser jeg at han fortsetter å jogge nedover, men da jogget han saktere. Så jeg tok jo bare nøkkelen, og så med en gang jeg kom inn, så bare klikket jeg døra på plass nede her. Og det her er ikke noe sånn angst, liksom. Fordi hadde det vært en jente, så hadde jeg ikke vært redd. Og jeg synes jo synd på de mannfolka som liksom gjør damer redd uten å mene det. Men det er dere som gjør damer redd, som ødelegger for deres kompiser, som ikke har den intensjonen. Ok, da lager jeg meg litt mac and cheese, og så legger jeg meg. Og så er det trening igjen i morgen og på lørdag, og så tar jeg fri på søndag. Selv om jeg egentlig ikke skulle gjøre det, men jeg må gjøre det. Nå skal jeg prøve å ta en squat. Ok, da gjør det ikke vondt i låra, men det er når jeg gjør den her. Nei, dere ser ingenting. Jeg får vondt i låra når jeg gjør den her. Ok. Nå har jeg ikke vondt. Bra, da ses vi i morgen! Alle treningstrendene mine er vasket. Så sykt digg. Vi tar det rød i dag. I dag, som dere kanskje ser, så er det dritfint vær. Jeg svetter jo bare jeg sitter her og ikke har varme opp en gang. Tenkte jeg skulle sjekke hva slags videoer jeg skal gjøre i dag. Når har jeg noe i orden egentlig? Da har jeg hentet vifta i samme slenge. Fordi den kommer jeg til å måtte ha for å si det sånn. I dag så er det fredag, og i morgen er siste treningen for denne uka her. I dag går kjæresten min ut i ferie, så nå begynner liksom min utfordring da, at jeg klarer å gå unna han en times tid om dagen til å trene. Ok, i dag skal jeg gjøre 3 videoer. Full body, high intensive training, og så den andre er no jumping, full body, og abs in 2 weeks er den siste. Og til sammen skal denne ta 45 minutter. Så det er jo bare å få djevelskapen i gang. Jeg har ikke spist frokost enda, men jeg har lagt frem en kylling. Så forhåpentligvis så klarer jeg å trene uten mat, sånn at jeg kan spise kylling etterpå. Jeg har pleid å trene på morgenen uten før jeg har spist frokost tidligere, men jeg kjenner jeg er litt sulten, men vi får se. Ja, da er det bare å sette på vifta og kjøre full pep da. Puls. Det er så jævlig
kvalm. Faen. Jeg tror jeg må hente meg en sånn proteinbar. For meg er jo ikke det her noen måltidserstatter. Jeg skal spise kylling etterpå, men det er bare fordi jeg ikke orker å... Jeg orker ikke å stå og lage mat nå når jeg er midt i treningen, så derfor så er jo en sånn veldig enkel. Jeg er straks ferdig med første videoen nå. Den har gått relativt fort. Halvveis i siste video, så jeg fikk gjort litt hvertfall. Men jeg tar meg en dusj, og så lager jeg meg litt mat. Det er sikkert det. Ja, så sånn her ble det til slutt. Og så det her, dere. Beste frokost man kan få ever. Da har vi bestilt pizza, ser på film. Fredag. God morgen. Klokka er 12:30, og det var veldig vanskelig å stå opp i dag, fordi kjæresten min sover jo her, og han har fri, og jeg må trene. Men som jeg sa til han, så det er akkurat som hvis han skulle dratt på treningssenteret, bare at jeg trener i stua i stedet for. Jeg skal prøve en ny bar. Cookies and cream, eller cookies cream står det vel. Det ser like ut alle sammen. Ja, jeg er monster fra tights. Disse er ikke et samarbeid, bare sånn at dere vet det. Oi. Man kjenner så godt protein. Men, i dag er det siste dagen. Og jeg føler meg stiv i dag. Og det er jo fordi at jeg har begynt å bruke kettlebellen. Den her, som også er fra tights. 10 kilo. Jeg tror du har flere kilo der. Men det føles bra. Jeg liker å føle meg trent. Jeg skal gjøre 2 videoer. Lower body burn er den ene,
og brukt en leggsel den andre. Siden ikke jeg skal gjøre disse øvelsene som i morgen. Skulle jeg tatt bort den ene og bytte den ut med flat stomach abs? Fordi jeg vil også jobbe med magen. Skal vi si det sånn, eller? Siden ellers så får jeg ikke gjort det her i det hele tatt. Vi gjør det. Jeg tar lower body burn, og så tar jeg flat stomach abs. Og så skal jeg prøve å bruke kettlebellen så mye som mulig. Selv om den jævlig tung. Med den ene. Gikk overraskende veldig bra. Jeg hadde mer til overs enn jeg trodde. Så det er nice. Da hiver vi oss på get a flat stomach and abs. Det blir bra. Og det var veldig deilig. Vaska hår og sånn. Men det var det. Jeg er ferdig med uke 2. Jeg har klart å holde meg til planen. Skulle jo egentlig trene i morgen, men jeg tenker at jeg vil ikke det. Fordi jeg vil ikke utsette kroppen min for mulig skade. Men det er 2 av 3 uker gjennomført, og jeg er meget stolt av meg selv. Jeg har en litt sånn negativt ladet holdning til det her treningsopplegget, men jeg fullfører hvertfall så godt jeg kan. Og det er jo det som er poenget. Jeg har nok enda ikke fått den her kjærligheten for trening. Jeg synes det på en måte er deilig. Noen øvelser er deilige i nuet, og etterpå så føler man seg jo veldig bra, og det er ganske digg. Det som også er positivt med å trene for min del, er at det frister ikke med junkfood. I går så kjøpte vi jo pizza, det spiser jeg aldri lenger, selv om det er helt fint å kunne kose seg med en pizza liksom. Men det er bare at det frister ikke for meg lenger. Men det var i hvert fall videoen. Jeg håper dere likte den. Vi ses jo igjen om en uke. Da har jeg fullført uke 3. Oh my god. Og da er jeg ferdig. Så gjerne kom med forslag til hva jeg kan fortsette å gjøre. Om dere har noen kule challenges. Jeg vet jo, klovting har jo fremdeles
mange andre challenges som man kan begi seg ut på. Jeg vet jo også at på den her nettsiden henne så har hun jo masse forskjellige oppskrifter på sunne matrett og sånn. Kanskje jeg skulle prøvd å lage litt mat også. Det var videoen. Ikke glem koden min. Den varer til 28. juli. Vi snakkes i neste video. Hejdå!